Petter Northug junior, han hyller Finn Hågen Krog. Og mener gullmakeren den fremtidige ankermannen på stafettlaget. Kjempebra, Finn Hågen! Fy flate! Her har vært rått! Hyllet av sine egne. Det kan ikke beskrives med ord, egentlig. Her kan ikke du det, Sjern? Kanskje våkne i morgen og skjønne det litt bedre? Og av den store læremester. Hvis det er en som skal ta over ankeretappen en gang i fremtiden, så gir han frem med trygghet til norske folk. Her står han. Han kommer ikke til å gjøre noen feil. Han er utlært og skolert, og det ser du i dag. Her har du en kald fisk som er enda lenger nord i Norge enn meg, og da har vi ingenting å frykte. Per dato så er Olav Ingen Hattestad nærmere å vinne skirenn enn hva Finn Hågen er. Alle husker Finn Hågen Krog i Sotsji-OL, vraket etter at han var tatt ut på sprinten. Mange som ikke forstår hvorfor. Nå kan han virkelig vise hva han er laget. Gratulerer, Finn Hågen. I dag ble det oppreisning. Jeg sa til henne i dag at jeg er glad jeg kjenner det, Finn Hågen, sa jeg, og da svarte han takk i like måte. Ja, det har egentlig gått litt opp og ned. Det er ikke lett å stabilisere seg i verdenstoppen i langrenn. I gulløpet i Falun gikk Norge rett og slett fra alle. Man må ha dagen for å gå sånne type løp, og der og Petter var ekstremt gira før start. We ran first, maybe second division, Norway in top league. Vi kommer tilbake om 4 år! Det stemte rimelig bra etter andreplass i verdenscupavslutningen i Falun i 2011. Veldig sånn godt fokus på det jeg gjør, og jeg er veldig flink til å få det ut i konkurranse, tror jeg. Ikke fullt så bra klaff med påstanden i forrige VM om at han trengte kun et par års trening for å spille tippeliga-fotball. Da kunne jeg klart å komme til tippeligaen, det tror jeg. Finn Hågen er fantastisk dyktig i fotball. Han er eneste langrennsløperen som bruker meg som rundingsspiller på fotballbanen. Det er han. Det her blir joik i kveld. Her blir gull med...